Mange kom seg fort i bilen etter å ha hørt nyhetene i morges om dyrere bensin. Men det behøvde de ikke ha gjort. For selv om Statoil varslet den høyeste bensinprisen på 3 år, med 10 kroner og 50 øre per liter, så viser det at nesten samtlige av deres egne stasjoner solgte bensin langt billigere. Også bensinstasjoner trenger påfyll på tanken. Og særlig når det selges så mye bensin som de gjorde i Norge i dag. Årsaken? Oljeselskapene varslet i media i morges svært høye bensinpriser. Folk hamstrer og fyller på tankene sine, det gjør de virkelig nå. 10 kroner og 50 øre varslet Statoil at veiledende pris var fra i dag, og det var dyrest på 3 år. Andre selskaper sa det samme. Men i stedet satte mange ned bensinprisen, ikke opp. Så hvor mange må egentlig betale 10,50 for bensin i dag? Jeg vil tro at mer enn 80% av volumet vårt i dag går til redusert pris. Skaper vi ikke litt sånn kjøpehysteri når vi snakker om 10,50, og så betaler vi i virkeligheten kanskje 2 kroner mindre? Jo, vi gjør kanskje det, men dette er vår veiledende pris, og forhandlerne kan sette den prisen de selv vil. Også andre selskaper innrømmer at jo, det selges i grunnen bensin godt under det som er veiledende pris. Etter rapporter jeg har fått nå helt nylig, så kan det være godt over 2 kroner under veiledende pris. Når folk hører i radioen på morgenen at det er bensinpris på rundt 10,50, vi setter ikke i gang et hamsterhysteri da, når vi ser bensinpriser da som kan være så mye lavere? Jo, jeg tror nok svært mange vil være så prisbevisste at de benytter anledningen til å handle når det er billig. Men i Sogndal derimot havnet de andre enden av skalaen, over veiledende pris. Bedre, men hva kan jeg gjøre? En mager trøst får være at oljeprisene på børsene falt med en dollar i dag. Det er bare det at ingen vet om det varer.